mange blir kanskje provosert av disse seriene som går på TV. Mens andre de tenker at dette kanskje kan bidra til fred. Mitt navn er Ole Torp. Velkommen til Aktuelt. Jeg har med meg i dag hun som er stjerne i Sex og singelliv. Hva har du å si til dette? Unnskyld, jeg må snakke engelsk. Hello. Hello. How are you? I'm good, thank you. What do you think about the Norwegian democracy? It's very, very powerful and wonderful, I think. Yes, but don't you think it's maybe a little bit naive? Oh no, I think people should be more naive. Da